Hallo og velkommen tilbake til Orange Islands serien med Ash. Hovedpersonen Ash. Som jeg snakket om før, så nærmer det seg neste gym, og jeg har sjekket level cap på neste gym. Det er level 46. Og så bruker han Pikachu og Charizard. Og siden dette er siste gym, ja, Pikachu er faktisk en level unna bare. Det er nice da det. Og Charizard var ikke så langt unna heller. Og siden dette er siste gym, og Ash ikke bruker Snorlax i den der Orange-ligaen, så betyr det at han bruker aldri den, så egentlig så trenger jeg ikke å grind opp den med mindre. Altså sånn, jeg kan jo bruke den i sånn vanlige fights, liksom. Så det er litt sånn, ja, den bare er med, og så bruker han jo masse senere, liksom, og i Johto og i Battle Frontier-serien og greier. Men han bruker den ikke her. Jeg ble liksom litt overrasket over det, sånn der, jeg var sånn, han brukte den i hvert fall i liksom en av gymkampene, for jeg husker at han ikke brukte den i ligaen der, for jeg husker at han får Tauros tilbake og alt sånt der. Men nei, så det var litt sånn rart, men da er det en jeg slipper å grind opp da, så det er jo greit. Er det her allerede? Her er i hvert fall sånn rock climb greie da, det må jeg sjekke ut hva er for noe. Butual! Er den her på kartet egentlig? Jeg må ikke snakke om han. This spot has a very special meaning to me. I always used to sit here with my beloved. Nah, I'm just joking. My wife and I still live in a small village on Battle Island. I just come here to relax and enjoy the great view. Hva er det han sier? Jeg har trykket vekk for fort. Ja, det var noe som skjedde før gymmen, men det er liksom rett før Kumquat, så er det Buttwall. Ja, det, jeg har ikke, er det en ting jeg har gått glipp av, fordi what are you doing up here? Hey! Do you think you can beat me in a Pokemon battle? I'm Gulsar, the best grass Pokemon trainer of the Orange Islands, and I challenge you. Ja, da hadde jeg Pikachu først, men ja, da får det bli Pikachu da. Den var høy level, men fortsatt lavere enn meg. Jeg tar Digg, fordi sist jeg brukte Digg mot en Gloom, så pleide det. Så faktisk så funket det. Det er bra. Skal vi se nå da. Nå kommer det deg opp igjen, Pikachu. Det funker greit. Ja, det er såpass, ja. Det var en crit da. Men da får Charizard litt XP også. Som jeg nevnte sist, så har jeg ikke en reell level cap. Så hvis jeg går over nå med Pikachu da, fordi den er jo ganske nærme 46 allerede, så er ikke det sånn der, oh nei, liksom. Da bare gjør den det på en måte. Det får være. Men jeg kan jo trene de andre Pokémonene på gymtrenerne. Alright, you won. I'll be on my way to the Pokémon Center to heal my Pokémon. I doubt you have the guts to get there. You certainly shouldn't be afraid of heights. Ok. Tease. Jeg må se hva som er inn her. Ja, her kommer jo ikke jeg opp. Men jeg var sånn, åh nei, jeg slettet Waterfall, og så kom jeg ikke opp Waterfalls lenger. Men jeg testet jo å kjøre opp et sånt waterfall med en gang.
Jeg ser ut som jeg kommer opp her i stedet. Etter jeg lærte det, og det gikk jo ikke, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg driver og stresser så mye med det. Ja, jeg får kjøre litt på Squirtle, jeg gidder ikke å bytte nå. Men kan jeg... Jeg får det, nå kommer jeg bare ned til det stedet jeg var. Er det Night M som lurer seg? Mental herb, eller herb da. Herb, altså sånn å ta vekk H-en, det er visst nok sånn amerikansk greie det. Der er det. Måtte ikke være afraid of heights for å komme hit. Hva synes jeg gikk fint, det? Hva han snakker om, det? Hva du snakker om av Gulzar? Ja, ja. Se hva mer, om han hadde noe mer å si, da. Butual. Hello again. You might have more guts than I... Initiate. Er det sånn man sier det, initially? Thought, here, take this, you might need it in the near future. Ah, det er køtt. Kan jeg lære det til Snorlax, når jeg ikke skal bruke han? Hvis han kan lære det, så lærer jeg det til han. Fordi, det var sånn, ah, skal jeg lære køtt til noen? Jeg har ikke så lyst til det. Jeg har ikke lyst til å lære til noen av de to. Men jeg kan lære til Bulbasaur, og så kan jeg ta det, gå, dra til Move Deleter og lære han Giga Drain før ligaen, eller før Pumlo. Ja, er det en liga? Det er jo bare én fyr. Det var koselig litt nøy det her. Hiker, when you're up on a rocky mountain, rock slides are a threat. Can you imagine boulders tumbling down on you? It'll be like, what? Total terror. You don't seem to be scared. You want to try using rock slide? Skal vi se. Charizard kan lære det, ja. Hva skal jeg ha? Ta vekk da. Skal vi se. Seismic. Men det er 90, ja. Åh. Jeg er ikke noe glad i... Det vet dere. Jeg er ikke noe glad i det, når det ikke er 100. Det er sånn 95. Sånn, ja, det er fortsatt sånn... Det plager meg litt, men det er sånn... Det kan gå. For det kan bomme det også, liksom. Jeg snakker jeg med han. Jeg må lære meg å snakke med alle, så jeg ikke misser ting. Golfer is a self-named greatest grass runner. Ja, det... Ja, I really doubt that's true. Det tror jeg også. Åja, jeg får varer med fallskjerm inn hit. Spending time apart from each other's key in a relationship, my husband, I understand that well. Det tror jeg er veldig sant. Det er noe med egen tid å få... liksom kjenne litt på å savne den andre og sånn. Så det er jeg enig i. Ja, der var han igjen. Ok, men da var jeg ferdig her da. Ja, det var en koselig liten tur det. Og så fikk jeg køtt. Det var typisk meg å overse de der steingreiene der, og så bare suse forbi. Jeg skal ha en repel. Hadde jeg ikke mer repel? Jo, jeg har kjøpt masse max repel. Så det skal være... Den er grei. Den skal være grei. Nå er Pikachu level 46 allerede. Da burde jeg kanskje ikke trene noe mer, da. Jeg gikk ikke trene Charizard på vann, eller trener jeg Bulbasaur? Hello. Se. Nei, jeg klarer liksom å misse henne. Jeg tenkte jeg skulle trene Bulbasaur, men han har jo... Jeg tok jo vekk Razor Leaf, så jeg hadde ikke noe super effektiv mot vanntrenere likevel. Men Bulbasaur fikser det, vet du. Den der Leech Seed Toxic-kombon er jo... dødelig.
Så det skal alltid fikse det. Når jeg får Giga Drain på han når jeg kommer til ligaen, så da er han en farlig contender. Jeg skulle hatt Leftovers. Hadde, nei, Snorlax hadde ikke Leftovers. Hvis jeg hadde Leftovers, eller hvis jeg hadde Leftovers og Protect og Leech Seed og Toxic og Giga Drain, da er det bare, da må det være en sånn one shot som må til. Og jeg burde jo ikke være ute mot Pokémon den er svak mot uansett. Er det, det her er ikke Kumquat, nei. Nei, jeg har fått en hard skill, ja. Jeg ser om jeg kan bruke det til noe senere da, hvis det var noen sånn angrep som jeg slettet, som jeg angrer på, eller sånn som Heatwave. Jeg kom på det Heatwave, jeg sa jeg det i sted nå, at det var det double battle. Fordi Heatwave traff jo begge to, så nå hadde det vært litt digg å ha det igjen, men jeg vet ikke. Jeg tror jeg skal beholde det sånn som det er, enn så lenge. Det var bare en liten øy med en Heart Scale og en Bird Trainer. Nei, jeg bare surfer på Squirtle hele veien. The east coast of Kumquat Island is excellent fishing spot. The rest of the island is too touristy for to fish quietly. Ja, I feel you. Touristy er slitsomt. Jeg bor på Grünerløkka, og der er det i helgene så er det så sykt mange folk her, fordi folk bare kommer hit for å være her på en måte. Jeg vet ikke helt hvorfor. Og det er så sykt sånn, ja, irriterende. Så det er diggest å være her i hverdagene og sånn, da er det litt roligere da. Det er alltid masse folk her da, men ikke så mye folk som i helgene. Da er det sånn alt for mange. Men nå er jeg på den øya, så jeg lurer på, jeg kan se i gymmen først. Er det her gymmen? Hotell og Pokémon gym, ja. Fett. Der er Misty og Tracy. Kanskje jeg skal snakke med dem først. De ligger og soler seg og sånn. Hi Ash, you've already made it here, huh? Only one more badge left to obtain from the orange crew. Og Misty, hva sier du til meg? Hey there Ash, we're just relaxing a bit at this beautiful beach. You must be on Kumquat Island for a gym battle, aren't you? Sunny boy, come to mama wama. What? Oh my goodness, I could have sworn you were Travis. I'm sorry, but I really thought you were my son for a moment. He went on a journey years ago and I haven't seen him in a long time. You're tanking on the orange crew, you say? What a coincidence, you're talking with the orange crew member of Kumquat Island. My name is Luana. Nice to meet you, Ash. I'll be very pleased to have a Pokemon match with you. If you're ready, I'll see you at the Kumquat Hotel. Det var bra jeg snakket med den først da. Jeg føler liksom hvis de er her, så betyr det at at det er noe sånn, at jeg skal snakke med dem liksom, at gymlederen er i nærheten. I'm glad you made your way to the Kumquat gym, Ash. When you're ready for a match, I'll see you in the battle arena. Ok, men fordi nå gikk jeg inn her, for jeg tenkte kanskje det er to nei, to sier jeg, at det er noen gymtrenere. Men da tar jeg også grinder opp Charizard også, også med, på de trenerne her, og så går jeg og tar og kvitter meg med resten på boksen. Så jeg liksom bare har de to da. Sånn, da er jeg klar med disse to gutta her. Jeg må sjekke litt rundt på hotellet da. Oi. Iron Tail. Jeg føler liksom Pikachu, kunne Pikachu Iron Tail enda. Nei, jeg gidder ikke å lære den nå.
Only guess I can't quite tell aloud beyond this point. Ok, så det er ikke den veien jeg skal. How much of a vacation do we have left? I don't know, love. Should we book another week? Should we book another week? Yes. Det er her da, regner jeg med. Yes. Og bare ett sted jeg kunne gå. Til gym. Nå bør det være sånn at ikke det er masse trenere her, fordi da blir jeg overlevlet, men det ser ikke sånn ut. Ah, fett! Hello! Ja, det er bare å begynne da. Welcome to the battle arena of Comcourt Hotel. Nice location, isn't it? To entertain our guests, we often have Pokemon battles here. But enough about the arena, let's talk about our match. To obtain the Jade Star badge, you'll have to defeat me in a double battle. That means we both battle with two Pokemon at the same time. Everything clear? Perfect. Let's take our places and let the battle begin. Jeg tror matchupen vår er dårlig, eller jeg vet det, for det er sånn å se her. Marowak er jo ikke så bra for Pikachu. Men jeg lurer på om vi skal gange opp på Alakazam, for den er jo også veldig bra. Men den er svak mot... altså, den er... ja, den er rask, ja, vet du. Det var one shot. Da får vi se om jeg klarer denne kampen alene med Charizard, da. Ja, det treffer jo ikke han, da, selvfølgelig. Men han er jo treigere enn Alakazam, men... en aerial ace til tar jeg den jo med. Ja, det... jeg vet ikke om det her går, jeg. Nei, det her går jo ikke. Ok, da var det... er det her første gymmen hvor jeg bare... eller aller første gym, husker jeg ikke om jeg klarte det heller. Ja, da må jeg bare... jeg må prøve å finne en ny strategi, da. Ok, forsøk nummer to. Jeg har egentlig... jeg så gjennom temene jeg hadde, og... items. Held items de kunne ha sånn. Og så var det egentlig ikke noe de kunne lære. Så strategien jeg tenker å prøve nå er å ta quick attack på Alakazam i stedet, og så tar jeg fly fordi det har høyere power, selv om det er lavere accuracy. Og så håper jeg liksom jeg får tatt i hvert fall Alakazam en gang, og så tror jeg Pikachu kommer til å bli one-shot av Bone Marangen til Marowak, men... hvis den ikke blir one-shotet av Psychic, da. Ja, ikke sant. Så... så får vi se, men... altså, sånn... Marowak hadde jo... ja, det... håper jeg ikke fucker opp. Det fucker nok opp. Fordi det er one-shot på Charizard. Ja. Vet du hva? Jeg må bare... jeg tror jeg må ta... jeg må prøve... jeg må ta... bare ta høyere level, ja. Fordi nå... jeg vil heller prøve med at de har høyere level enn at jeg prøver med Pokémon han ikke brukte, på en måte. Da... tester jeg først med... om det holder å ta begge de to leveler opp. Så... tror jeg skal kjøre samme strategi, egentlig. Pikachu ferdig der, ja. Er det bedre å ta flamethrower, liksom? Men nå har Alakazam brukt... Call Mine, da. Det er jo også... krise.
Ja, nå er det en sånn, hvis Fly er en one shot, så kan jeg klare det. Ja, ah, det var close. Ok, flamethrower på Marowak og quick attack på Marowak. One shot, eller i hvert fall two shot da blir det. Nei, det går ikke det heller, vet du. Nei, nå... Ja, den turen der var bare tull. ok, nå har jeg levelet opp helt til level 50, fordi... Jeg føler at... Jeg nesten nå har det blitt litt sånn at jeg må ta Marowak først, fordi at det, den rocksliden er jo Charizard ganger 4 svak mot, så den kan liksom ikke... Den, holder ikke det. Oi, nå har de byttet side. Så jeg vet ikke om liksom... Nå har jeg bestemt meg liksom for sånn, nå skal jeg klare det her med de to uansett. Nei, jeg prøver flamethrower. Det er jo alt for lite... Det treffer begge også, ikke sant? Det tar ut... Nei, det... Tok faktisk ikke ut Charizard. Da lurer jeg på om jeg bruker quick attack sånn også, men... Nei, jeg bruker en hyper potion. Så det betyr at jeg må på en måte one-shotte... Men nå er jeg raskere... Nei, det er jo ikke så, for jeg brukte quick attack med Pikachu, så... Men Charizard er raskere da, i hvert fall. Klarer jeg å... Hvis jeg liksom... Den burner nå, og så kanskje jeg tar Alakazam på neste... Nei, for det, nå burner den ikke, nei. Det er alltid noe. Hun har både full heal og hyper potion. Nå bare, jeg mister helt troen liksom, på at jeg klarer det, og den ble ikke tatt nå, eller? Nei, jeg må bare opp flere leveler. Ok, level 52. Level 54, let's go. Det er bare å øke levelene så lenge det ikke går. Nå har jeg på en måte bestemt meg for å klare det med de to her, så da blir det bare grindet helt til jeg klarer det. Nærmer seg 10 leveler over. Jeg tenker fortsatt at å ta Marowak er best bet, fordi på grunn av Rockslide. Men det ser liksom ikke ut som Pikachu skader noe mer. Jeg føler liksom... Jeg må ta Marowak på... One shot da, hvis ikke... Ja. Jeg tar han nå, og så... Ja. Hvorfor han har hyper potion? Jeg glemmer jo det. Ja, det her... Det ser ut som det kan gå samme vei som sist. Men jeg tror fortsatt jeg er raskere enn Alakazam, så hvis jeg one-shotter han nå, hvis jeg har liksom fått høy nok attack... Han fortsetter å bruke Call Mine. Og nå gikk Reflekten vekk. Ja, jeg... Ja! Endelig! For en drittgymleder. Outstanding battle, ja. Åh, herregud. Jeg måtte opp nesten 10 leveler over henne for å klare det med Pikachu og Charizard. For en...
Unnskyld. Ja, nå får jeg earthquake, det er bra. Good luck on your further journey, Ash. For en ræva... for et ræva valg å ta med seg Pikachu og Charizard inn i den kampen her. Jeg har sett noen videoer hvor folk er sånn sykt irritert på Ash, og det er liksom sånn, når du får føle det på kroppen, de dumme valgene han tar, i spesielt de tidlige sesongene og sånn da, ikke noe logisk whatsoever, så blir det liksom, ja, nei, du bare blir irritert, men ja, nå ble det overleveling som måtte til, og det var den eneste måten jeg fikk det til på. Men jeg må avslutte episoden igjen nå, så vi ses til neste gang, hva enn som skjer da. Jeg er Zach Freeze, ha det bra!